Nå sitter jeg og Mia på brygga. Eller faen, ikke hun, men... Du, jeg ler så jævlig hvis du rygger gjennom isen nå. Du. Hva mener du? Jeg holder jo fast i denne her, så får jeg dra meg i land. Faen, det bobler! Hva er det? Ja, jeg så det bobler. Du er så jævlig fjern. Å nei! Hadde du det gilt? Nå kan jeg snakke over normalt. Se, nå stiger hun opp igjen. Nå kommer det masse bobler på nytt. Hvor er hun? Åja. Fy faen, hvor dum du egentlig. Jeg tror noen er isfisker. Se. Hæ? Ja. Kan jeg stoppe nå? Ja. Som ballett med dem. Se nå. Den er ikke ordentlig. Men det fikk det til. 1, 2. Ja, det er absolutt verdt å legge inn på blogg. Ja. Altså, vet du hva vi kan gjøre? Vi kan lage en slags collage. Collage, ja. Vi begynner med litt om Lars. Ja. Men vi må stoppe videoen nå, for nå skal vi snart... Vi skal lage en ny igjen. Så bare... Det var jo akkurat det jeg sa, at det var skjedd, kommer til å skje. Malene, det var jo det jeg sa. Er det nedgang? At det er vår. At det er vår nå. Nå er det det er vår nå, Malene. Ja. Det var jo det jeg prøvde å fortelle deg i sted. Nei, sant. Fordi vi hadde skrevet en kommentar på Sandmordsbloggen og sagt fin blogg, besøk vår. Du, det er ikke noe, Lea. Det er skikkelig seriøst. Det er seriøst, det er altså. Ja, men også i tillegg så har vi ikke hatt så veldig mye tid i det siste, og så har vi liksom ikke funnet på noe så veldig mye.